litt spesiell historie da, for det er når jeg var 17 år gammel, så startet jeg med å bli dagmamma i en familie på to gutter. Den ene var 2,5 måneder, foreldre skulle ut i en jobb, og den andre broren var 5 år. Og så gikk det noen måneder, så oppdaget vi det at plutselig så han på 2,5 måneder ikke festet han blikk og ikke løftet han hodet sitt. Og vi begynte å ane at her var et eller annet. Og så etter en stund da, så fikk vi vite at han var sterkt hjerneskadet. Jeg så jo hvordan familien opplevde dette her, å få et funksjonshemmet barn. Og da tenkte jeg at dette har jeg lyst til å jobbe med. Med havregryner. Det må det være sunne vafler, det må være hjertevafler. Gjør du det? Den arbeidsplassen jeg jobber på, det består av 4 leiligheter. Og der bor det funksjonshemmer av forskjellige art. Kan du gå og sette på? Ja, kan du gå og sette på musikk? Vi reiser med bil på aktivitetssenter på dagtid, og vi jobber på kvelden. Og vi jobber miljøarbeid. Det skal være hjem, det skal ikke være noen institusjon. Det er vi veldig opptatt av. At de skal trives, at de skal ha medbestemmelse. At etikken skal ligge i bunn for det vi gjør. Kan du sette den bort på bordet? Kan hun? At ja, de skal føle seg av at det er deg som bestemmer. Her er det min leilighet, her er det jeg som bestemmer. Og de kommer for å hjelpe meg. Vi hjelper dem med alt. Passer på at de har klær, passer på at de får i seg mat, passer på at de har en ren leilighet, passer på at de har fritid. Det som skjer i bygda, det er vi med på. Hvis de vil, så er vi med. Kan vi gå så ikke Bjørten får sitt? Kom nå, Bjørten. Gjennom 20 år så blir det en nærhet, og det blir akkurat som det er en familiemedlem av meg. Så du blir veldig glad i deg. Tenker, hver dag jeg går hjem, tenker jeg at i dag har jeg gjort en god jobb. Det er når jeg ser at de er fornøyd, at det er bra, og at det er trivast. Og at vi kan kanskje se litt fremgang. Men hvis de har det bra og trivast, da blir vi veldig fornøyd. Det er vår belønning. Jobben gir meg alt. Altså, jeg gleder meg. Jeg gleder meg til hver eneste dag jeg skal på jobb. Jeg tror jeg kan kanskje telle det på en hand gjennom 37 år de dagene jeg har kvidden etter å gå på jobb. Jeg føler at dette er det er blitt en livsstil etter hvert. Det er ikke lenger noe jobb. Jeg trives så godt at jeg kan kalle det en livsstil.